skal vi lage et parkeringssystem. Vi har et selskap som har parkeringsplasser rundt omkring på forskjellige flyplasser. Og vi skal ta imot bestillinger på parkering. Så folk skal kunne forhåndsbestille parkering for å være sikre på å få plass. Det er sånn som du vil gjøre på Gardermoen og sommeren for eksempel. Og jeg vet ikke hva de har med i Molde, men de regner kanskje med at de har nok plass. Så de har et antall parkeringsplasser. De leies ut hele dager. De fleste kundene bestiller plass på forhånd. Da oppgir de bilnummer, eiers mobil, datoen kommer og datoen drar. Det betyr altså at plassen må reserveres for hele ankomstdagen og hele avgangsdagen. Så hvis vi har 100 plasser, så må vi passe på at vi ikke tar med mer enn 100 bestillinger på en dato. Så vi skal utvikle program som på grunnlag av en fra- og til-dato, altså vi ønsker å parkere fra den datoen til den datoen, se om det er ledig plass. Og hvis ja, så reserveres det plass for aktuell bil. Vi har et tall med antall parkeringsplasser. Vi kan selvfølgelig ha det per parkeringsplass hvis vi har mange igjen. Det er en enkel variant. Vi skal ha fra- og til-dato for parkeringsønsket. Og hvis det er plass, skal vi også registrere bilnummer og telefonnummer. Vi får kun bekreftelse på at det er plass. Vi må selvfølgelig lete etter ledeplass. Vi tilordner ikke en spesiell plass. Det er et spørsmål til her, som er mye mer komplisert. Og det vil selvfølgelig også gi veldig dårlig utnyttelse av plassene. Og i praksis vil ikke dette fungere. Hvorfor det? Jo, for det kan være at den som skulle dra i går kveld ikke dro fordi flyet var forsinket. Og da får vi et forferdelig problem. Så vi gjør det sånn som alle andre parkeringsselskaper gjør. Vi reserverer plass, og så finner bilisten selv ledig plass i området. Og det er klart, kommer du på Gardermoen om sommeren, så dirigerer de det rundt omkring. Så det her ville vært en veldig dårlig idé. Da skal vi programmere det her, og så har jeg et program fra før, men vi skal lage det en gang til. I stedet for å presentere et ferdig, så skal vi gjøre det. Vi bruker den. Der har vi et array parkeringsplass. En tabell. Gardermoen, Åre, fire plasser. Hvorfor har jeg bare fire plasser? Jo, fordi at jeg skal sjekke at det blir fullt. Hvis jeg skrev 900 der og 400 der, så måtte vi legge inn ganske mye testdata for å sjekke at det er fullt. Så i testversjonen min så opererer jeg med lite tall. Flesland. Ja, 7 plasser. Og det kan selvfølgelig være Gardermoen område A1, sant? Det vil kanskje være fornuftig å skrive sånn A1. Sant? For det er masse parkeringsplasser på Gardermoen, og du da får reservert plass i et område, så du kjører til og det området, den parkeringsplassen. Ok, så vi kan opprette hundrevis av plasser her, det går fint. Så må vi legge inn, ja, bestillinger skal vi legge inn, men vi kan fjerne de som ligger der fra før. Kom igjen. Og så har vi en bestillplassrutine, og den skal vi lage på nytt. Men det er litt greier å gjøre prosessen fra start til slutt. Så vi går på formdesign. Vi lager en form, og det første vi skal gjøre er å velge hvilken parkeringsplass vi skal søke på. Altså, dette her er noe som kanskje vil bli liggende på nett, der bilisten selv går inn og sjekker om det er ledig plass, men det kan også være noe som de bruker på kontoret på parkeringsselskapet. Vi gjør det her enkelt. Vi har nå en komboboks der du velger hvilken parkeringsområde du skal parkere på. Og da tar vi den tabellen der.
og vi skal ha plassnavn. Og vi kan gjerne også ta antall plasser. Next. Vi skal lage antall plasser. Nei, vi skal sortere med plassnavn, og så skal vi lage next. Antall plasser skal vi lage. Da har vi velgt parkeringsplass. Her skal vi velge parkeringsplass. Og så har vi vært så smart at det er bone column som er 2. Slik at det vi får inn her, det er antall plasser. Det er egentlig ganske smart av oss. For nå har vi løst det problemet at dette flypark kan legge inn 100 forskjellige parkeringsområder rundt omkring i landet. I det øyeblikket du har valgt en her, så har vi fått et antall ledige plasser inn hit. Og da gir vi blaffen i hvor det er henne. Vi bare søker, er det ledig her? Ok, så skal vi oppgi en fradato. Og den kan vi si er en format short date. Yes. Og den heter tekst fra. Og så har vi til dato. Og den heter tekst til. Og så skal vi ha en knapp. Sjekk om ledig plass. Her så får vi automatisk med kalendergreier og sånne ting. Veldig fint. Ok, så vi velger parkeringsplass Garnemoen. Da vil det bli liggende 9 i det feltet her. Så skal vi parkere fra en gitt dato. Da sier vi fra 18. til 19. Og så skal vi sjekke om det er ledig plass. Så her er det arbeidet begynner. Da har vi 2 forskjellige strategier vi kan bruke. Vi har en dum en og en lur en. Kritt, det har vi ikke, nei. Litt her. Ok, vi har 2 metoder. En, opprette et array over alle kalenderdager alle parkeringsplasser P-områder og med alle bestillinger. For eksempel da kan vi ha et felt som heter antall ledig på hver dag. Så vi har en kalender som går kanskje et helt år frem i tiden hvis vi tillater folk å parkere et år frem i tiden. Vi har med alle parkeringsområder, Gardermoen, Flesland, Åre. Og alle bestillingene ligger der, og vi har da funnet ut hvor mye vi har ledig. Så hvis vi starter med 9 ledige plasser på Gardermoen, og får en bestilling på en gitt dato, så er det 8 plasser igjen. Problemet med den løsningen her er at vi må holde orden på masse data. Hva hvis vi slettet en bestilling? Jo, da må vi gå inn på de dagene som den bestillingen gjaldt for, og så telle opp
antallet. Samme hvis en bestilling blir endret, ny dato, ny utvidelse. Det å holde det her ajour, tar vi frem det nesten røde krittet. Problem. Vanskelig å holde ajour. Det kan komme endringer, nye bestillinger og så videre. Spesielt er endringer et problem. Ok, vi har en metode til, og den skriver jeg med grønt, for det er den riktige. 2. Lagre hver bestilling fra til bilnummer, telefonnummer og P-område. Og så, det har ikke gjort hele jobben, når vi bare lager bestillingene, det hver ny bestilling, egentlig sjekk om ledig, gå gjennom alle bestillinger og tell opp, tell og regn ut om det er ledig plass. Ok, hvorfor skal vi bruke den grønne metoden? Jo, det jeg gjør da, er at når noen kommer inn og sjekker om ledig plass, så går jeg gjennom alle bestillingene jeg har til nå, og sjekker på de dagene her, 18 og 19, er det ledig plass. Og hvis det er ledig plass, så legger jeg inn en ny bestilling. Hva hvis en sletter en bestilling? Det er ikke noe problem, vi kan slette og endre bestillinger fritt her, fordi at vi teller opp på nytt hver bidige gang. Og så kan man si, fordelen med den metoden, er at der kan du gå rett inn på en parkeringsområde, Gardermoen A1, og spørre, er det ledig plass på den 18.9? Så det er et direkte oppslag. Står det at ledig plass der er større enn 0, så har du ledig plass. Men ulempen er som sagt, det er masse arbeid å holde den ajour. Ulempen med den er at for hvert ny forespørsel, så må vi kverne gjennom alle bestillingene. Men er det egentlig en ulempe? Det her går jo så fort. Vi har en datamaskin, så la oss si at det her går på 1/1000 sekund, og dette går på 3 tideler. For brukeren er jo det 1 fett. 3 tideler er med en gang det også. Og husk på at når vi ikke bruker maskinen til noe fornuftig, så går den rundt i evig loop. Så maskinen står på, du bruker strøm, det er ingen besparelse å få den effektiviteten der, men vi får et hack med å holde ting ajour. Så det vi gjør, vi velger den grønne metoden. Vi teller opp for hver eneste forespørsel, går gjennom alle grunndata våre, teller opp. Og så regner vi at det her går så fort at brukeren merker ikke det. Det her er analogt. La oss si at vi har et R-grei. Vi hadde egentlig det eksempelet med fotballgreien. La oss si at du vil finne det laget som vant serien. Du kan selvfølgelig ha en peker på det hele tiden. Sånn, Molde, de leder. Men hvis det er et annet lag skulle gå forbi Molde, så må du flytte pekeren til det laget. Så du må hele tiden flytte den pekeren og huske på det. Alternativet er å gå gjennom hele listen hver gang og se på hvem er best akkurat nå. Før når vi hadde trege datamaskiner, så måtte vi ofte holde orden på sånne ting. Da ville jeg aldri brukt den metoden her, for det ville gått for sent. Da måtte jeg bruke den. Da måtte jeg ha disse pekerne og videre. Jeg måtte ha gjort alt klart på forhånd til å betjene forespørsel. Men nå når vi har kjappere datamaskiner, så velger vi idiotmetoden. Vi regner ut alt hver gang vi. Og så ser vi. Ok, så vi velger den metoden her. Vi kutter ut den. Da har vi et lite problem.
han skal parkere på disse to dagene. Så vi må på en måte finne ut hvor mange ledige plasser er det på hver av de dagene han skal parkere. Han kunne hende stå 19 i tiende her, så han skulle parkere en måned. Da måtte vi holde orden på de 30 dagene. Og det vil jeg gjøre med et array. Jeg vil opprette et array som heter dager, som er, har to elementer her. Den der og den der. Siden han skal parkere to dager. For vi må sjekke om det er ledig begge dagene. Ok, så nå skal vi programmere denne sjekken ledig plass. Ikke helt enkelt, men vi skal forsøke å tenke oss hva vi skal gjøre det her. Ja, vi kan lage ditt navn. Ok, oppi her så vil jeg definere en private. Skal vi se, jeg trenger bare dager as integer. Det er jeg skal fortelle meg hvor mange plasser som er bestilt på dagen. Og så har jeg antall dager as integer. For det eksempelet vi hadde her i sted med parkering fra 18 til 19. Så vil dager 1 være antall parkerte biler på den 18. Og dager 2 antall parkerte biler på den 19. Og antall dager vil være lik 2. Ok. Hvis vi går ut fra, ja, this is null, hva kalte vi den? CMB antall. Vi kan ha en feilkontroller. If CMB if is null, CMB antall. Jeg bare sjekker det her, slik at vi vet at vi har inndatt. Altså det er viktig, feilkontroll må vi ta. Da vil ikke vi, da sier vi call msbox, velg et parkeringsområde. Tenk om jeg kunne skrive rett. Område først. Og så er vi veldig snill, så sier vi, setter vi kursor i det feltet. Fokus. Exit sub. Det her er viktig altså. Det her programmet forutsetter at du har valgt et parkeringsområde før du starter denne prosessen. Så nå sjekker vi. Hvis du ikke har gjort det, får du en feilmelding. Som heter velg parkeringsområde først. Og så putter vi kursor i det feltet du skal velge. Slik at vi på en måte hjelper deg litt. Og så må vi sjekke at vi har en fradato. If is null. Tekst fra. Den. Call msg box. Oppgi fra dato. Tekst fra. Dot set fokus. Hopp ut. And if. Og så må vi gjøre det samme med til, og det er så likt at det tar kopi. Tekst til. Oppgi til dato. Tekst til dot set fokus. Ideen her, når vi kommer hit, så vet vi at alle inndata er gitt. Bortsett fra en liten ting. Hva hvis visst tekst fra er større dato enn tekst til, den må vi gi en feilmelding.
det kan ikke vi akseptere. Fra dato er større, eller senere kan vi skrive. Fordi at programmet vil ikke fungere hvis de har oppgitt datoen i feil rekkefølge. Da vil ikke programmet fungere. Så i stedet for at de får en feil fra programmet, så passer vi på at alt er bra her på forhånd. Det er veldig viktig. Så nå, det kan godt hende at brukeren aldri gjør feil, da vil de her aldri slå til. Men hvis brukeren gjør en feil, så når vi kommer ned hit, så vet vi i hvert fall at vi har et parkeringsantall, et område som da er blitt et antall. Vi har en fra-dato, vi har en til-dato, og at fra-datoen ikke er større enn til-datoen. Hva skal vi gjøre nå? Jo, vi skal nå sette, eller opprette, array dager fra 1 til det antall dager som en ønsker å parkere. Ok. Vi har en variabel D som er lik fra tekst fra. Og da må vi definere D her. En dato. Date. Yes. Så nå skal vi gå fra første dag til siste dag. Men vi kan ikke bruke for det likt. Egentlig har jeg lyst til å skrive sånn, jeg. For det likt tekst fra to tekst til step 1. Men hvis jeg forsøker å kompilere det her, så ikke det går bra. Det kanskje gikk bra. Så jeg forsøker å kjøre det her nå. Men bare sjekke om det her er lov, for da er vi ikke basic smartere enn jeg trodde. Skal vi se, vi kjører view. Ja. Det var imponerende. Altså det går fra en dato til en annen dato og stepper forhåpentligvis en dag. Ok, det er nå første gang 18.9. Hvis jeg kjører en gang til, så er det 19.9. Akkurat det jeg ville. Ha. Så merk her, jeg trodde at vi måtte ha en integral tellevariabel. Jeg har brukt VBA i 20 år. Men nå lærte jeg at jeg kan bruke en dato som teller variabler. Altså vi er ikke basic litt smartere enn jeg trodde. Og det gjør det veldig enkelt. Da øker den med en dag hver gang. Og hvis den kommer til 30. september, så får vi håpe at neste dag blir 1. oktober, men det kan vi sjekke. Men det skulle gå, for 31. september ingen dato. Ok, vi hadde en variabel antall dager, så vi setter antall dager til 0. Og så for hver dato i dette området, så skal vi opprette et element i arrayet. Og da bruker vi sånn som vi gjorde i går, antall dager lik antall dager pluss 1. Og så sier vi redim preserve dager fra 1 til antall dager. Og så ser vi at dager av antall dager av det nye elementet vårt er lik 0. Ok, i vårt tilfelle så er tekst fra den 18.9. til 19. Vi oppretter den her første gangen, den blir 1. Vi legger inn dager 1, setter den til 0. Går opp hit, legger inn dager 2, setter den til 0. Så nå har vi fått to dager. Og 0, hvorfor setter vi 0? Jo, for det er antall plasser reservert. Og da kan jeg kritisere meg selv.
Jeg kalte det her dager. Kanskje vi skal kalle det plasser reservert. Som er et finere ord, det er jo det det egentlig er. Og så er det en per dag. Plasser reservert på en dag. Ha. Plasser reservert dag. Sånn var det. Det skal fortelle oss hvor mange plasser som er reservert på den 18. og hvor mange som er 19. Men vi har jo ikke gjort det, funnet ut hvor mange som er reservert, så vi har verdien er lik 0. Forløpig. Så, nå skal vi gå gjennom alle bestillinger. Ja. Da fikk jeg et problem. Som jeg visste jeg kom til å få. Hva er parkeringsområdet vårt? Det er Gardermoen A1. Men hva ligger i det feltet her? Antall plasser. Dessverre kan ikke vi lage to verdier i en komboboks. Problemet mitt her er at det jeg skal gjøre nå, jeg skal plukke ut alle bestillinger som gjelder for Gardermoen A1. La oss legge inn noen bestillinger her da. Vi må se at her mangler vi parkeringsområdet. Så vi må lukke den. Vi går i en design view. Og så legger vi inn en row. Område. Det er en tekst. Vi kan legge inn noen bestillinger. Ja. Ja. Altså, nå gjør jeg det bare rent praktisk her, men vi må lage et sånt system for å legge inn de forskjellige plassene. Men jeg legger inn, ja forresten, vi må ha noen testdata, så jeg sier fra 10.9.14 til 25.9.14, da er regnummer UR1 og telefonnummer 123 bestilt. Og så tar vi Gardermoen A1, da er det noen som har bestilt fra 1.10.14 til 17.10. Og det er UR2, og så 1, 2, 3, 4, 5. Yes, da har vi to bestillinger, så vi har litt data her. Men problemet mitt, det jeg skal gjøre her, ser dere det? Jeg skal si select stjerne from bestillinger ved området er lik, og i mitt tilfelle Gardermoen A1. Men jeg har ikke Gardermoen A1. For hvorfor det? I dette feltet valgte jeg å lage antall parkeringsplasser på Gardermoen A1. Det var som pokker. Så her må vi da endre. Vi må gå i den, og så må vi ta properties. Og så må vi si at table 1 er bone column. Og da må jeg nok endre navn på den, for den heter ikke lenger tekstantall, den heter CMB-område. Uff.
skal ikke noen klikk på den, det var tull. CMB område. Yes. Da må vi hente antall ledige plasser. Altså, mitt problem var at jeg trenger både å vite hva som parkeringsområdet er, og med å vite antall ledige plasser. Før la jeg inn antall ledige plasser i komboen, nå valgte jeg å legge inn området. Så vi lager en variabel som heter antall ledige. Og så lager vi en funksjon som heter finn antall. Ok, den finn antall-funksjonen, den skal gå inn i parkeringsplass med et område og fortelle oss hvor mange plasser det er på den parkeringsplassen. Så det er litt tungvint, men det var det vi måtte gjøre siden vi trengte området også. Og for å gjøre det så trenger jeg en sånn, jeg skal lage et datasett og hente frem den verdien. Select, hva heter det her, antall plasser, from parkeringsplass, where, og så har jeg glemt hva den heter, den heter plassnavn. Jeg bruker litt forskjellige verdier her. Det er plassnavn er lik, og siden det er en string må jeg på det tødlet her. Og mitt, det er området vi holder på med her, og sånn. Set, standard set, lik current db.openrecordset string sql. Bid, standard set, finn antall er lik antall plasser. Og så må vi lukke endbid. Altså jeg går ut fra at når vi har oppgitt et område her, parkeringsplass, så oppgir jeg Gardermoen A1, så går jeg inn i den her tabellen her, søker på Gardermoen A1, for å vite at det er 9 plasser totalt, gå inn i finn antall returnerer 9. Så nå vet jeg at antall ledige i dette området som kunden har valgt, det er 9 plasser. Så lager jeg disse dag-array-et mitt, og nå skal jeg gå gjennom alle bestillingene for dette parkeringsområdet. Ok? String, SQL, vi skal lage en select statement, select, det henter rubbel og bit, from bestillinger, hvor, og så må jeg, hva kalte det her? Det heter det området her etter plassnavn. Det er ikke helt logisk, men sånn er det når vi programmerer. Vi bruker forskjellige ord. Ved området er lik string og hva som heter området? Jo, CMB-området heter det der. Så her ser dere hvorfor jeg trengte den. Jeg må ha navnet på området her. Set, standard set, current db.open string sql, og så vid standard set, og så må vi gå gjennom hele skiten. Do while
not end of file. Loop close envid. Så nå har jeg bygd strukturen. Hva skal jeg gjøre inni her? Jo, jeg får en bestilling. Og den bestillingen... Nå er det på å gjøre det her, altså. Her må vi tenke oss nøye om hva vi skal gjøre. Problemet er selvfølgelig at bestillingen går over flere dager. Vi har noen bestillinger i filen. Vi har en fra 10.9. til 25.9. En som er i syden. Og vi har en bestilling fra 1.10. til 17.10. Det er de to bestillingene som ligger i systemet vårt til nå. Så har vi en kunde som ønsker å spørre om det er ledig plass fra 18.9. til 19.9. Det vi nå må undersøke, dekker den bestillingen, det intervallet der, det intervallet her, og det gjør det. Det vi da skal gjøre, er å oppdatere dette antall ledige plasser. Vi må telle ned med 1. Det der er ikke inne i det området vårt. Den berører ikke oss. Men den berører oss, men ikke den. Det jeg har lyst til å gjøre her nå, sjekke en og en dag, for det er litt tungvint å ha et intervall her, så jeg har lyst til å sjekke 18. først. Så 1, sjekk 18.9. To, er 18.9. i intervallet. Og i første er det i 10.9. til 25.9. Og svaret er selvfølgelig ja, og da skal antall ledige, eller hva vi kalte det, telles ned med 1. Kalte vi det antall ledige? Nei, vi kalte det plasser reservert dag. Ok. Så, hvis... Jeg vil sjekke for hver dag, og det er for i lik 1 til antall dager. Yes. Det er R-et mitt. Og så vil jeg si her, hvis dato på dag i, så i vårt tilfelle var 18.9., er i intervallet på bestillingen som på vårt tilfelle var fra 10.9. til 25.9. skal antall reservert dag telles opp med en. Sånn, vi kunne valgt å ha antall ledige plasser på dagen. Da måtte jeg satt denne her til antall ledige. Og så kunne jeg telt ned, eller kan telle opp. Det blir et felt. Så nå har jeg bare kommentert inn i loopen min. Jeg er selvfølgelig enda ikke programmert. Ok, vi må finne dato for dag
i jeg tror jeg har lyst til å bruke den jeg hadde i sted, for jeg trenger en dato. Jeg vil heller gå gjennom datoene her. Så det er første gang den 18. Og så sier jeg at i er lik 0. Og så sier jeg her at i er lik i pluss 1. Yes. Og nå må jeg ta en finn ut. Hvis dato for dag i, den heter nå en D, er i intervallet for bestillingen 10.9. Hva heter den første datoen? Den trenger ikke vi lenger, men vi trenger den fra dato. Den heter fra dato, og den heter til dato. Skal antall reservert dag for hvilken parameter i telles opp med en. Ok, hva gjør jeg nå? Jo, jeg lager en kommentar som er litt generell. Fiks dette problemet. Og så spesifiserer jeg mer og mer inn i den kommentaren til jeg begynner å få det her noenlunde klart. Ok, så jeg har enda ikke programmert. Jeg har bare forsøkt å jatte litt mer, fortelle litt hva jeg har tenkt å gjøre. Hva har jeg tenkt å gjøre? Jo, her leser jeg alle bestillingene i hele filen min. Nå har jeg bare to inne da, men senere skal vi legge inn mer testdata. Og så sier jeg, at den variabelen D går fra den bestillingsdatoen 18.9. til 19.9. Hvis dato for dag D, og dag D har vi her, 18, er i intervallet på bestillingen, så hvis den er større enn den fra datoen, og mindre eller lik, større eller lik fra datoen, mindre eller lik til datoen, da skal plasser reservert dag på dag I økes med 1. Det da skal vi gjøre kvart over. Skal vi programmere det her i detalj. Jeg bare saver det her. Og så tar vi det her i neste time. Pust til kvart over. Og så kan vi kanskje skru av strømmen her.